Hei alle sammen, og god morgen. Ja, jeg skal snakke litt grann om artsdannelse, og litt grann om gener. Og jeg tenkte å også problematisere litt hvorfor arv ofte, eller faktisk ofte er mendelsk. Bare for å friske opp kunnskap jeg sikker på at alle her har. Mendel, han krysset erteplanter og så på trekk som farge på erter og slike ting. Og basert på sånne kryssningsforsøk og forståelse for statistikk, så kom han da fram til at arvelige egenskaper, det vi da kaller gener, de kommer i par, i hvert fall hos organismer som oss, som er diploide, og at de segregerer uavhengig i meiosen når kjønnceller dannes, og settes da sammen i nye par ved befruktning. Og her ser vi da et eksempel hvor to foreldre, som er homozygote for henholdsvis gule og grønne erter, de får avkom som er heterozygote, og når de så igjen utkrysser, så blir forholdet den at en fjerdedel av avkommene har grønne erter og resten gule. Ganske lovmessighet i dette her, og den mekanistiske forklaringen bak, det er at gener de befinner seg på kromosomer, og i meiosen så har vi homologe kromosompar som skiller lag, og vi ender opp med haploide kjønnceller, hvor da den ene eller den andre genvarianten befinner seg. Så over til arter og hva det er. Det er ulike måter å definere det på, men den vi bruker mest, det er det biologiske artsbegrepet, som jeg forkortet til BAB her. Det er altså grupper av individer som er forplantningsmessig isolert fra andre slike grupper. Så ifølge dette begrepet så er artsdannelse det samme som evolusjon av forplantningsbarrierer. Og vi som forsker på artsdannelse, vi forsker da på nettopp det, hvordan oppstår slike forplantningsbarrierer. Slike barrierer de kan hindre genutveksling enten før eller etter en eventuell befruktning. Og de to klassene av barrierer de kaller vi på fint for pre- og postzygotiske barrierer. Jeg skal snakke mest om de postzygotiske barrierene i dag. Ok. Jeg skal nå ta dere gjennom et klassisk problem som genetikere og evolusjonsbiologer sleit med tidlig på 1900-tallet. Man observerer nemlig det at når to ulike arter er representert ved en rød og blå stilisert fugl, når de hybridiserer, så blir avkommet en blanding mellom de. Vi ser her et gen som kalt A. Hybriden vil være heterozygot og intermediær mellom foreldrene. Jeg har også tegnet et litt sånt funky øye her, og det er for å illustrere at hybrider de har ofte, de gjør det ofte ikke så bra. De kan være sterile eller ha lav levedyktighet. Hvorfor er dette problematisk? Jo, det er problematisk i evolusjonsbiologi, fordi at hvis vi tenker oss en evolusjonshistorie, så må disse her heterozygotene ha funnet en gang i tiden. Hvis vi ser for oss at dette her er artsdannelseshistorien, og at den opprinnelige fuglen var blå, på veien til at den andre arten ble rød, så må det ha funnet masse heterozygoter. Og de observerer jo i dag at har lav fitness, så hvordan i all verden kom, eller klarte evolusjonen å ta seg til den røde arten. Dette her var et så stort problem at mange genetikere trodde at Darwin måtte ha feil. Altså, den naturlige seleksjonen vil jo hele tiden fremme det, den med høyest overlevelse, høyest reproduksjon. Og det ser jo ikke ut til å være mulig i dette tilfellet her. Så hva er løsningen? Det var det to smarte karer, Dobzhansky og Müller, som tenkte ut. Det er nemlig sånn at en art er ikke bare et gen, det er et helt genom med masse gener. Og disse genene de virker sammen. Så
når, vi, når det dannes en hybrid, så dannes det ikke bare en heterozygot, det dannes en, en kompleks mellomting mellom to arter. Jeg illustrerte her ved en opprinnelig art I spøkelses mundur her, splitter seg I to geografiske områder, og I de to områdene så går evolusjonen I ulik retning. I den ene populasjonen så utvikler arten en større kroppsstørrelse. De får en substitusjon av lille A med store A og blir svære. I den andre populasjonen så byttes lille B ut med store B, noe som gjør at ekorne her blir mer vågal. Da kan dere prøve å tenke dere hva som skjer hvis disse to kommer sammen og hybridiserer. Vi vil da få en svær, et svært ekorn, som litt for vågal for sitt eget beste. Så altså, stora den fungerer bra så lenge den sammen med lille B. Men når den I en hybrid slår sammen med store B, så går det gærent. Det grunnen til at hybrider gjør det dårlig, og likevel at evolusjonen med naturlig utvalg mulig. Ok, så det tradisjonelle synet fra den moderne syntesen på 30- og 40-tallet, den var som følger. Artenes genomer, det samtilpassede enheter, tenkte man. Mendels arv, det så man på som et implicit axiom, altså en naturlov, sånn det bare. Og at artsdannelse den skjer fordi geografisk atskilte bestander divergerer evolusjonært, og gitt lang nok tid I isolasjon, så vil ikke kompatible tilpasninger, såkalte DMI-er, ha hopet seg opp slik at individer fra de to bestandene ikke lenger kan få fruktbart avkom sammen. Illustrert med dette ekorneksempelet, for eksempel. DMI, Dobzhansky-Müller-inkompatibilitet, etter de to som da lanserte denne teorien. I dag så tenker vi hovedsakelig på denne formen for artsbarrierer som genetisk inkompatibilitet som forårsaker problemer under fosterutviklingen, altså hybrid sterilitet eller lav levedyktighet. Og sånne artsbarrierer, de kan evolvere på samme måten som jeg illustrerte med ekorneksempelet, ikke kompatible tilpasninger. De kan også I prinsippet oppstå ved et tilfeldig genetisk divergens, altså en såkalt genetisk drift. Men, og nå det begynner å bli spennende, ny forskning tyder på at ikke-mendelske gener, altså gener som ikke oppfører seg etter Mendels arvelover, kan være særlig viktige I å forårsake problemer hos hybrider. Så hva ikke-mendelsk arv? Et eksempel såkalt meiotisk drive. Og det et meiotisk drive-element. Det altså en genvariant som jukser I meiosen, I kjønnscelledelingen, og dermed blir overrepresentert blant kjønnscellene. Slike meiotiske drive-elementer ikke så bra for individene. Det kan gi redusert fruktbarhet, til og med sterilitet. Så det altså en konflikt mellom seleksjon på gennivå og på individnivå. På gennivå så har det meiotiske drive-elementet en fordel, for det spres til flere kjønnceller, men det påvirker individene I gæren retning. De får lav fruktbarhet. Og på grunn av denne konflikten mellom gennivå og individnivå, så vil andre mutasjoner kunne favoriseres som undertrykker det meiotiske drive-elementet. Og seleksjonen, hvis det snakk om sterilitet eller veldig redusert fruktbarhet, vil være veldig sterk, så dette kan gå veldig fort, at vi får nulla ut det meiotiske drive-elementet.
Her et eksempel på hvordan slike elementer kan virke. Det et system med to gener, S og R, og hvor det ene røde allelet på S-genet gjenkjenner alleler på det andre genet, R1 og R2, på en sånn måte at den vil drepe sperm som bærer R1, men ikke de som bærer R2. På den måten så vil da S2 og R2 øke i frekvens i forhold til 50-50-fordelingen, eller forventningen. Det altså meiotisk juks. Og hvordan henger dette sammen med artsbarrierer? Jo, et meiotisk drive-element og genet som undertrykker det, det kan utgjøre en slik Dobsonski-Müller-inkompatibilitet, en artsbarriere. Hybrider kan arve det aktive meiotisk drive-elementet fra art A, men det manglende undertrykkergenet fra art B, og dermed så våkner det meiotiske drive-elementet til liv igjen i hybriden, og hybriden blir steril. Det finnes, dette en ganske ny forskning, men det finnes noen godt dokumenterte eksempler på akkurat at det meiotisk drive-elementer som har våknet til live og som forårsaker problemer når to arter hybridiserer. Et eksempel fra bananfluer, Drosophila, og et fra ris. Men det finnes masse andre egoistiske elementer som altså ikke er med på den demokratiske mendelianske arven. Og en viktig gruppe, det såkalte transposoner. Det et segment som gjerne inneholder flere gener, et genetisk element, som, ikke ulikt virus, lager kopier av seg selv, som blir limt inn i genomet. Også hvis man har et slikt, hvis en art har et slikt aktivt transposon, så kan det forårsake masse krøll. Altså disse kopiene, de kan sette seg inn i viktige gener og ødelegge det genets funksjon. I det hele tatt det problematisk å ha et aktivt transposon. Det kan sammenlignes med å være konstant syk av virus, til og med alvorlig virus. Ergo så vil det igjen være sterk seleksjon på individnivå for å stoppe det aktive transposonet, inaktivere det. Og ganske riktig, når vi ser på transposonaktivitet, så finner vi veldig ofte at i hybrider så er det høy transposonaktivitet, mye høyere enn i foreldreartene. Og det noen gode dokumenterte eksempler også, hvor lav fitness hos hybrider kan kobles direkte til aktive transposoner. Så det altså samme prinsippet som med meiotisk drive, at artspesifikk undertrykking av ikke-mendelske genetiske elementer bryter sammen i hybrider. Altså genet for å stoppe transposonet, arver den fra den ene arten, og da transposonet fra den andre arten, og dermed så blir transposonet aktivt i hybriden. Flere eksempler. Meiosen, den jo gjerne i lærebøkene framstilt som en veldig demokratisk sak, hvor en morcelle blir til fire datterceller gjennom to celledelinger, hvor den første da skjer halveringen av antall kromosomer, og så deler den seg igjen i to, eller hver av dem i to. Det stemmer for spermceller, men ikke helt for eggceller. Der er det slik at det bare en av de fire cellene som faktisk blir til et egg. De fire andre blir til polarkropper som ikke går videre til neste generasjon. Det genetisk døde ender. Så den asymmetrien der borger også for en potensiell konflikt. Hva om gener eller kromosomer kan
øke sannsynligheten for å havne I egget I stedet for I polarkroppene. Det ville ha vært genialt. Da ville de ha økt raskt I frekvens. Og her kommer sentromerene inn I bildet. Det altså de punktene på kromosomene hvor tråder fester seg, slik at kromosomene går til hver sin kant under celledelingen. Så hvis du greier å med mutasjoner øke sannsynligheten for å bli trukket den ene eller den andre retningen, så kan du ha en fordel da I hundlig meiose. Så spørsmålet om det slik at grunnen til at det sjelden observeres at sentromerene holdes I sjakk av proteinene som assosiert med dem. Så det altså slik at sentromerene og proteiner som festet til sentromerene, de sørger for at kromosomene segregerer broderlig, altså mendelsk. Og som jeg viste, så involverer hundlig meiose segregering av kromosomer til ett egg og tre polarkropper. Så man kan tenke seg at det vil være en konkurranse om å vinne lotteriet og havne I egget. Og det bakgrunnen for den såkalte sentromer-drive-hypotesen. Igjen dette her veldig parallelt, illustrert her med et større sentromer som gjør at flere spindler kan feste seg, og dermed vil den ha en fordel I å bli trukket I den ønskede retningen. Problemet at en slik fordel hos hunden ofte vil resultere I at hannen får problemer, nemlig blir steril. Og dermed vil det være seleksjon for å nulle ut denne fordelen det ene sentromeren har, og gjenopprette balansen og gjenopprette mendelsk segregering. Men når ulike arter hybridiserer, så vil du kunne få igjen da en mismatch, at du har artspesifikke løsninger på den genomiske konflikten som forårsaker lav fitness hos hybrider, og at det da våkner til liv igjen da I hybrider. Dette en veldig fersk hypotese, den har ikke blitt grundig undersøkt, men den har noe indirekte støtte, så det kan være noe I dette her. Til slutt en konflikt til, nemlig mellom mitokondrier og annet DNA. Det nemlig slik at mitokondrier har sitt eget DNA, atskilt fra det nukleære genomet. Og det nedarves via mor, maternalt nedarvet. Så det betyr at mutasjoner som fordelaktige for døtre, de kan spre seg, selv om det skulle ha skadelige effekter på sønner. Så mitokondriene har ingen interesse genetisk sett av sønner. Og dette fenomenet kalles da mors forbannelse. Igjen, altså det ikke noe hyggelig for sønnen å være forbannet av mor, så gener som nuller ut de skadelige effektene vil kunne oppstå, eller dukke opp hos hanner og spre seg fordi de da vil gi hannene høyere fitness. Og da kommer vi over til min forskning. Det her en av artene jeg forsker på. Det en såkalt romersburven som lever I Italia. Den ligner kanskje litt på en fugl dere støtt og stadig ser, nemlig gråspurv. Men den noen forskjeller. Denne her har helt brunt hode, mens vår gråspurv den har en grå stripe her sånn. Det noen andre forskjeller også, men det kanskje den mest iøynefallende forskjellen.
Der har vi nemlig funnet evidens for denne hypotesen om mitonukleær konflikt. Men ikke nok med det. Altså denne romerspurven, den veldig spesiell. Som Marit var inne på, så den et resultat av hybridisering. Gråspurv og middelhavspurv har hybridisert en gang i fortiden, og så har denne varianten stabilisert seg i Italia. Og det interessante at i dag så det artsbarrierer mellom romerspurven og begge foreldreartene. Altså den møter foreldreartene i Alpene, momentan gråspurv, og i et område i lengre sør i Italia så lever den sammen med middelhavspurv, og der oppfører de seg som gode arter. Så vi begynte å forske på disse artene for en del år tilbake, og det første spørsmålet vi stilte oss, det var om den kunne være en hybrid. For utseendemessig så har den trekk som peker i den retning. Altså hodet ligner litt på middelhavspurvens hode, mens resten av kroppen kanskje mer likt gråspurven. Og for å finne ut av det så måtte vi samle inn materiale og gjøre litt genetikk. Så vi reiste til Italia og fanget spurv i hopetall. På alle disse prikkene, det steder hvor vi har fanget spurv. En av tingene vi gjorde var å ta blodprøver, slik at vi kunne undersøke gener. Og vi har nå faktisk data på hele genomet, altså vi har fullsekvensert genomene til disse spurvene. Og dette hva vi finner. Markert litt forenklet, så er middelhavspurv og gråspurv klart genetisk forskjellige. Illustrert her med to forskjellige farger. Og når vi ser på romerspurvene, så har de bidrag både fra middelhavspurv og fra gråspurv. Men det ikke sånn, altså hvis du tenker deg en første generasjons hybrid, så vil den være heterozygot på alle gener. Sånn det ikke med med romerspurven. Genomen hans mer mosaisk, så den har altså biter langs et kromosom som vil være nedarvet fra gråspurv, og andre biter som nedarvet fra middelhavspurv. Så en slik mosaikk da, av de to foreldreartenes genom. Så, et veldig interessant spørsmål for oss var jo å finne ut hvorfor den en egen art, altså hvilke artsbarriere det som har utviklet seg. Og måten vi fant ut det på, eller undersøkte det på, det var med såkalte Klein-analyser. Det vi gjør da, altså her har vi alle disse punktene hvor vi samlet spurv. Og disse kakediagrammene, de viser relativt bidrag av middelhavspurv og gråspurv i de ulike bestandene. Og så undersøker vi da stedet hvor romerspurven møter foreldrearten, og ser på om det noen gener som ikke lar seg inkorporere i genomet til romerspurven. Det tyder da på at slike gener de det seleksjon mot, og at de utgjør dermed en barriere, artsbarriere. Og vi fant noen slike barrierer. En viktig barriere var mitokondriene. Altså, romerspurven viste seg, den hadde utelukkende gråspurvmitokondrier. Mens, ja. I tillegg så fant vi noen gener på kjønnskromosomet, som utelukkende var nedarvet fra gråspurv. Og det interessante var at disse genene, de har mitokondriell funksjon. Altså, de involvert i de tingene mitokondriene gjør, selv om de befinner seg i kjernegenomet. I tillegg så var det da andre gener, også igjen på kjønnskromosomet, som viste veldig kraftig frekvens Kleins i Alpene, som altså da barriere mot gråspurv.
Så altså romersprøven den har arvet mitokondrie og nukleære kjønnsbundne gener med mitokondriefunksjon fra gråsprøv. Disse genene ikke kompatible med gener romersprøven har arvet fra middelhavsprøv. Og så det andre kjønnsbundne gener som har arvet fra middelhavsprøv som ikke kompatible med gråsprøvgener. Og de samme settene med gener som isolerer romersprøven fra foreldreartene, de fungerer også som forplantningsbarrierer mellom foreldreartene, der de lever sammen, for eksempel i Spania. Så det som har skjedd altså at noen funksjonelle kombinasjoner av gener har den arvet fra den ene arten, de går bra sammen, men de fungerer dårlig med middelhavsprøv, så hvis den da hybridiserer så med en foreldrearten, så går det dårlig. Så vi tolker dette som en mitokondriell morsforbannelse som har blitt reparert av kjønnsbundne gener hos gråsprøv. Derfor gjør gråsprøven det bra. Men så det sånn at hos første generasjons hybrider så vekkes denne genomiske konflikten til liv igjen og gir en forplantningsbarriere mellom gråsprøv og middelhavsprøv. Når vi kommer da til romersprøven, så det sånn at rekombinasjon og seleksjon har gitt den en fungerende kombinasjon av gener, så en mosaikk som fungerer. I en pakke med gener arvet fra gråsprøv, og de fungerer bra i romersprøven, men fungerer også som en forplantningsbarriere ved paring med middelhavsprøv. Og en annen fungerende kombinasjon av gener arvet fra middelhavsprøv, og fungerer som forplantningsbarriere mot gråsprøv. Ok, så til slutt noen implikasjoner av det jeg snakket om. Altså, Mendelsk arv, det et mønster som vi ofte observerer. Det ikke en naturlov. Så man må stille seg spørsmålet om Mendelsk arv heller et resultat av en skjør, hårfin våpenville mellom gener som gjerne skulle ha jukset i meiosen, og gener som hindrer dem i å gjøre det, som dermed fremmer individets overlevelse og reproduksjon. Et annet viktig spørsmål det hvor viktige slike genetiske konflikter i artsdannelse sammenlignet med annen vanlig evolusjonær divergens. Det foreløpig et åpent spørsmål, så her det bare å fortsette å forske. Da vil jeg si takk, og ikke minst takk til mine samarbeidspartnere i spørregruppa. Det en herlig, stor og herlig gjeng som reiser med meg til Italia og fanger spørr, og jobber i lab og har det gøy. Takk for meg.